President, det veldig viktig at vi tar denne debatten, og det har jeg sagt tidligere også. Vi må snakke om at det noen jenter og gutter som ikke opplever den friheten som de skal ha. Og dette kan til og med dreie seg om alvorlig kriminalitet. I tre år så var jeg så heldig å jobbe tett på ungdommer og familiene deres. Jeg var leder og initiativtaker til prosjektet «Et spørsmål om ære» i Trøndelag. I konfliktrådet i Trøndelag. En dag så våkna jeg til en sjokknyhet. En ung kvinne var drept av mannen sin, og de var begge en del av prosjektet i konfliktrådet. Trussel om vold, drap og sosial kontroll alvorlige virkemidler. En 17 år gammel jente fortalte meg at hennes egen mor trua hun med at dersom familien ble kjent med at hun hadde kjæreste, så ville faren ta med seg ut i skogen. Hun skalv bokstavlig talt, fordi hun hadde nettopp fått seg kjæreste. Dialogen ga hun større frihet. Min erfaring at forandringer mulig. Hvordan skal vi i det store og hele bekjempe denne problematikken? Jeg tror at vi står sånn som vi gjør i dag og fritt snakker om at dette skjer og ikke putter det inn under matta, det et viktig utgangspunkt. Og i det utgangspunktet så kan unge som utsatt for dette, de kan ta bladet fra munnen og tørre å gå mot et friere liv. Og uten den beslutningen hos den enkelte, så blir kampen om sosial kontroll vanskelig. Så må systemet stå klart og ta imot. Og det bygde opp et modent fagfelt rundt æresrelatert vold og sosial kontroll over tid. Den siste handlingsplanen i æresrelatert vold og sosial kontroll la regjeringen fram i 2017. Og det klart uttalt i Jeløya-plattformen at negativ sosial kontroll skal prioriteres høyt. Vi jobber blant annet med å forby utreise der barn sendes til utlandet mot sin vilje. Vi iverksetter tiltak mot at barn sendes til skoler i utlandet mot sin vilje. Vi støtter organisasjoner som jobber for å styrke minoritetskvinners rettigheter. Og vi jobber med lovverk som sikrer at skilsmisse etter norsk lov respekteres av trossamfunnene. Dette her bare noen få eksempler på regjeringens arbeid. Og debatten i dag viser heldigvis at alle partier enige om at negativ sosial kontroll et fenomen som vi skal nedkjempe i det norske samfunnet.